Hele industrien fokuserer på å utnytte mulighetene som robotikk og digitalisering gir dere. Kunnskap om robotikk blir stadig viktigere. Robotikk kan gjøre dere forbedre produktivitet, øke kvalitet og bedre HMS, der vi kan unngå monotone og farlige oppgaver. Alt dette gir en kjekkere hverdag for deres operatører. Vi så et behov for å bygge kompetansen som er nødvendig innen robotikk. Derfor er jeg etablert med robotskolen i Aker Solutions Egersund i 2021. Siden den gangen har over 30 kollegaer vært gjennom robotskolen. Det jeg synes er viktigst med robotskolen som er her, det er at de som kommer skal skjønne og forstå hvorfor vi har robotskolen og hva en robot kan brukes til i vår produksjon. Og som en del av satsningen på digital kompetanse, har vi utvidet robotskolen til Stord og Verdal, og endret navn til Aker Solutions Robotic Academy. Hos meg møter lærlingene en som er veldig interessert i roboter, elektronikk og programmering. Det jeg synes er viktigst med robotskolen, er å skape en interesse for robotisering i lærlingene. Og det viktigste med robotskolen, det synes jeg er at lærlingene blir interessert i robotisering, at de kan begynne å se etter nye muligheter for robotisering ut på verftene. Vi starter med opplæring på robot fordi at Aker Solutions satser stort på dette med robotisering og automatisering, og det er en stor del av fremtiden vår. Derfor er det viktig at vi er godt rustet. I den sammenheng så vil jeg ønske lærlingene velkommen til Robotic Academy, der vi skal kjøre robot, og vi skal ha det gøy i fine nye lokaler. Hovedfokuset for robotskolen er lærlingene deres. Gjennom et 15-timers kurs får du kunnskap om hvor robotisering er, og hvor tid det er hensiktsmessig å robotisere. De får også praktisk trening og lærer seg evnen til å operere en robot. Aker Solutions Robotic Academy bidrar til deres lærlinger en fremtidsrettet og unik læringsopplevelse. De fleste innser at robotikk faktisk ikke er så komplisert som vi først trodde. I kurset så har jeg lært hvor viktig en robot kan være, og at det kan brukes i ulike områder. Robotisering er en viktig del av hvordan vi jobber fremover, og vi er stolte av å tilby denne muligheten til å lære seg det.